Det møkste bestillingslister som vi hadde i morgen, så hadde man blitt stjert og ment at vaskerne hadde hatt den i morgen. Har du noen rullehjul der? Ja, du har den. Hva er lånen skal være her og lånen gjerne mitt år? Det er følelsesmessig. Prøv å tørke meg litt der. Hva var det? Yes, I know I'm gonna be a man who's working hard for you. And when that money comes in for the work I do, I got so much to tell you. Ja, men det är skitbra! Сумочку потеряла. А, ты сумочку потеряла? Ciao salve bieve, spaggiane ginocchio, puro sportal duše batan i utačis. Vojna narvedavki, umjela kjeko daki, mić margote tua his. Dan jajta leđan vajna nikte, čaba deko djevi manu, nikadin subira nikadin. Dan jajta lej moj toj patan, čal mi deko kjäras nasti, čaba deko djevi manu. Ja, till sist! Muita shan, hej čaba govat godinu, kom čovunjene. Muita gova du sei godinu, kom čovunjene. Luktar mi bare luakaj, som oli bare tjockaj, som zjeraj majta noca elmis. Vidi vasta dusa, som noca lagas voda, usti voda varta elmis. Så narvalata i mokta čarnin, da vi bjegga vidare, hajpa skidan lite, hajpa skidan. Ikke noe god. Nei, det var ikke god før. På tjocka joktu hit måste vaj, kunda liva i misani, vaj allt uft i blått mi vaj vi hit. Multa shan, ej tjaka multu både mål. Ida, vet du hva du sprang? Tjonjelde. Någonting på 20 minutter, otroligt imponerende. Muita gova du sei både mål. Tjonjelde. Jeg er glad jeg fullførte. Jeg holdt på å gi opp etter første kilometer. Gjorde det? Jeg tenkte helvete for noe. Så jeg begynte å gå. Ceremonia medalga muistuhi ja chai min perusrumi vuositsidegia koskuhatja opti tärjevää tragedias. Mangler den her offisielle åpninga av Marcomanno 2011. Seansen vil vi bruke til å markere hvordan vi står sammen i etterkant av tragedien forrige fredag, og hvordan vi skal se fremover og løfte oss. Jeg vil rette en takk til Marcomanno-ledelsen for å arrangere årets festival. Det er både en riktig og viktig beslutning dere har gjort. Etter en slik hendelse, og etter slike hendelser, betyr det mye å kunne få samles i fellesskap, og få se venner, bekjente, og ikke minst slippe å være alene. Det er derfor, også i mine øyne, svært viktig at festivalen gjennomføres. Og Gisle Nordahl skrev 17. mai 1940. Det er like gyldig i dag. Skånland kommune hadde også en ungdom på Ryttøya, Tor Magne Torbergsen fra Sandstrand, som er varaordførerkandidat for Arbeiderpartiet i Skånland. Vi var svært glad da vi på fredagen
fikk høre at han var blant de overlevende. For vår sols stråleanlegg Men også for de som smelter overlever. disse små snøfjorden, blir til spegelklåre droper, og til sammen disse lager kjelder, elver, hav og innsjø. Stor er makta deres samla. Чайка белым парусом по воде скользит, Выкай губером шедых суета венцом. Это велико, får man lov å drive av med minoriteter i det hele tatt? Jeg visste ikke det, og i hvert fall så vet jeg fra alle de årene jeg har jobbet med humor og satire i Danmark, at hvis du skal lage noe som er artig, er det veldig viktig, og at det samtidig skal være sympatisk, er det veldig viktig at du har fingeren på pulsen med det samfunnet du driver av med. Ellers går det sjelden veldig bra. Og hadde jeg det, var jeg samisk nok til å lage samisk satire. Jeg klarer meg veldig dårlig på fjellet. Jeg har aldri fanget en laks. Og jeg er redd regn. Så. Og jeg måtte henge opp bilder av mine samiske besteforeldre, min samiske far, og høre på joik, og for å ha dokumentasjonen for at jeg var same. Jeg fikk lov å gjøre det her. Og det blir jo sånn, for å gjøre det kort, at da jeg først fikk begynt, gikk det jo hull på kreativitetsboblen. Og det var jo bare så mange ideer og så mye materiale at jeg klarte nesten ikke stoppe. Og derfor kom det også en bok 2, og jeg har jo allerede materiale til bok 3. Ja, og du mener med at man har til sist arrangeret Markomenno i år? Jeg synes det var en god avgjørelse fra festivalledelsen, og jeg synes at det er en utmerket mulighet å si klart ifra at sånn her aksepterer vi ikke. Og livet går videre, og vi ærer dem som har gått bort. Men vi gjennomfører en positiv og festival som har fokus på mangfold. Ja, det heter Markomenno i Hehtihuon. Tällä huipuolella on muistu ihtan, että saami kulttuurille, och det här så asi norkka mankabellas kulttuur, så det hille tuossa että amanu islam ja islam amma että mi muistu vähästän että saami muslimait. Skitbra! Va? Тундра прекрасной нежности полна, тундра, какая сила ей дана, тундра, твоим просторам нет границ, тундра, стада оленей стоит чардон, шурьянёль исполь ты чардон, уздечет я ена слава.